Og så ser dere sånn lag som bare sånn. Sett meg! Hei! Jenter, er det greit at Fredrik Skavlan blir på et bilde? Han er stor fan. Ja. Fredrik, du kan være med, du. Du må ta liten. Ja, ja. Ja, ja, ja. Sånn, ja. Og så må dere komme litt bedre på Fredrik. Sånn, ja. Det er det som er det her. Ja, ja. Hvor ofte ser du på skam, Fredrik? Hvor ofte? Jeg ser på alt. Jeg har sett på alt. Hvert sekund. Og det begynte med at min datter som var russer i fjor kom og sa at hun var veldig irritert på NRK, for de har funnet ut et eller annet om at... Eller de har funnet ut alt om henne. Hvordan vet de alt om henne? Og det er at det er akkurat sånn det er, liksom. I følge... Ja, det er veldig realistisk. Det var sånn det var for oss en gang også, men det har vi veldig glemt. Det meste også. Men du har folk med fra starten, eller? Hva? Men du har folk med fra starten? Ja, ja, ja. Ja, gud, ja. Sånn må vi jo selvfølgelig ikke bare fordi jeg skulle dele pris, jeg har sett alt, absolutt. Altså, jeg ser skam før Game of Thrones. Har du sett sammen med din datter, eller alene? Nei, vi har et veldig åpent og greit forhold, datteren min og jeg, så vi kan se det sammen. Vi er hele familien, ser du. Jeg gjør en ganske bra imitasjon av Nora, men det vil jeg ikke gjøre her nå, men jeg er ganske bra på den. Jo. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Så jeg er ikke forelsket i William. Sånn snakker vi igjen i Måsberg. Jeg er ikke forelsket i William. Men tror folk at dere er rollefigurene som dere spiller i serien? Altså, forveksler folk veldig? Det tror jeg folk tror. Det skal de fortsette å få være.